Hi. Freud går til astrolog. Ja. Jeg har lyst til å lage en video i dag hvor jeg har tenkt å tolke et horoskop. Når jeg studerte astrologi i begynnelsen, så var det noe som jeg savner sterkt i den astrologiske litteraturen. Det var rent faktisk konkrete tolkninger av horoskopet. Fordi det er faktisk det som jeg syns er det aller viktigste når det kommer til astrologi. Det er rent faktisk det er å tolke horoskopet. Som sagt, jeg syns det er ganske mangelfullt i den astrologiske litteraturen. Og jeg har lyst til å gi et lite bidrag til hvordan jeg tolker et horoskop. Hvordan du på en måte setter brikkene sammen. Hva jeg på en måte legger merke til. Jeg følger på en måte til en viss grad en viss metode. Hvor jeg på en måte leser meg inn i horoskopet. Fordi horoskopet det er en helhet. Sånn ser det f.eks. ut. Her har du altså Freud sitt horoskop. Det er altså fylt av planeter og stjernetegn, og det handler om å kombinere disse og på en måte prøve å trekke mening ut av horoskopet. Så hvis en ikke kan de astrologiske symbolene, så gir det selvfølgelig selvsagt absolutt ingen mening, på samme måte som hvis du skal prøve å lese en bok og du ikke kan alfabetet. Så det er i utgangspunktet det det handler om. Så la oss se på dette horoskopet. Så Freud kjenner vi jo alle. Han er jo da en berømte psykolog, ikke sant? Og han var utdannet lege, og han var òg veldig interessert i arkeologi. Det var han interessert i, og så røykte han sigarer. Ok, så når jeg begynner å se på et horoskop, så prøver jeg å danne meg først liksom se på hele horoskopet. Og det som du kan se her, det er at det er på en måte en dominans av planeter mot vest i horoskopet, altså rundt desendanten. Samtidig så er det òg en veldig sterk konsentrasjon av planetene. Det utgjør det som heter et bøttemønster. Og det vil si at i dette tilfellet så er altså Mars er på en måte hanken i bøtten. Det vil si at Mars blir en fokusplanet og blir ganske viktig i denne sammenhengen. Fordi at det blir som at alle de andre energiene i horoskop uttrykker seg gjennom den planeten. Dette har vi ok. Og så videre. Så når folk har denne her vestlige dominansen, så er det ofte at folk på en måte er veldig på tilbudssiden. De ofte gir mer av seg sjøl fordi de har behov for bekreftelse, og de har behov for å få noe tilbake. Sånn at det på en måte så kan du si at det er en utadvendt impuls, men det er altså denne tendensen til at du gir mer for å få noe tilbake sjøl. Videre så ser en da selvfølgelig på, altså han er jo tyr så det holder her, sant? Og altså han har solen, han har Uranus, Merkur, han har fire Pluto, han har fire planeter i tyren. Så det første jeg vil, noe av det første jeg vil si, ja, er han innadvendte eller utadvendte? Sant? Er det en dominans av innadvendte eller utadvendte tegn? Sant? Her er det da en absolutt en dominans av jordtegnene. Selv om det er jo òg altså, det er jo òg Så her kunne jeg på en måte liksom telle opp, men i hovedsak så er det innadvendt. Altså solen, sol, Merkur og Jupiter og ascendanten, det er alt sammen innadvendt. Og det som er utadvendt, det er jo da månen og Mars. Ja. Så det gjør han i Og Saturn er faktisk også utadvendt. Ok, tre utadvendte og eller seks innadvendte, ikke sant? Sånn at syv innadvendte. Ok, greit nok. Så i hovedsak så er dette da en introvert person som på en måte holder kortene tett til brystet. Og er ikke fullt så på en måte en innadvendt, reflekterte person vi har med å gjøre. Ja. Og så vil en se på hva er det dominans av det som heter kardinal, fast og bevegelig. Så her er det jo òg en lett blanding.
Altså, det er mye fast kvalitet her med tyren, og tyren er et fast tegn, og skorpionen er et fast tegn. Så er det altså bevegelig, månen og Saturn er bevegelig tegn, Jupiter er bevegelig tegn, og Venus, altså Venus og Mars er i kardinaltegn. Så han har alle kvalitetene sånn sett, men er dominert av den faste kvaliteten. Så det vil si at han har en utholdenhet, han har stamina, han på en måte går grundigt inn i de tingene han gjør. I det hele tatt med den på en måte konsentrasjonen av planeter, det i seg selv også er et veldig tydelig tegn på at dette er en person som går veldig grundigt inn i det som han er opptatt av, og det som han interesserer seg for. Ja, så hva mer kan vi legge merke til her? Så da vil en gå videre og så se på det som er på en måte hovedoverskriften i horoskopet. Det er jo da solen, det er månen og det er ascendanten. Så her er det jo da en balanse mellom det innadvente og det utadvente. Sånn at det, altså tyren er jo, altså her vil jo da, hvis han da kom, så vil jo da si mye om hva det vil si å være tyr, som han da vil kunne kjenne seg igjen i. Sant? Det vil si sånne ting som at, altså hvis du er tyr, så er du veldig, på en måte veldig jordnær, du er veldig grundig, du har på en måte et nært forhold til naturen, du er glad i mat, det pleier å slå an hos tyrer. Hvem er ikke glad i mat, stort sett, ikke sant? Men altså tyrene er et jordtegn, de er målrettere, de er solide, de er på en måte holder ting litt for seg selv, men de jobber hardt og på en måte stabilt og på en måte når sine mål. Men også den der, altså at de er glad i naturen, de er like og gjerne for jordmutler fingrene, de er sanselige, de har på en måte en god kontakt med kroppen. Så det er noe av det som er karakteristisk for tyren. Det er jo styrt av Venus, så de er veldig glad i på en måte fine ting, harmoni, de er veldig trygghetssøkende, de kan være sta, de kan på en måte holde fast på ting. Noe av det negative er at de kan bli grådige, de kan bli griske, ikke sant? At de kan bli for materialistiske og på en måte for gire inn på den materielle verden. Så det er liksom noe av de tingene som jeg ville liksom si sånn rent generelt og som gjelder for tyre og flest, ikke sant? Så vil du kunne si noe om månen i tvillingene, og månen i tvillingene handler jo om at du er veldig glad i å kommunikere, du er veldig glad, du trenger på en måte et publikum når du har månen i tvillingene. Så det er definitivt et talent som man har, det er å på en måte kommunikere og formidle. Men, ja, ok, sant? Altså, vi skal jo på en måte prøve å modifisere mange av disse tingene etter hvert, og tenke på, ja, på hvilken måte er det at han kommunikerer og formidler. Og så har vi da så har han da denne karakteristiske skorpion-ascendanten, som er veldig typisk når du ser bildene av han, ikke sant? Og du kan ofte se, er det karakteristisk når folk har skorpion-ascendant, for da får de dette veldig sånn intenst blikk, og liksom nærmest litt sånn truende og farlig. Okay. Så skorpionen holder kortene tett til brystet, og med en skorpionascendant så vil de da være hemmelighetsfulle. De vil ikke ta ting for god fisk. De har selv hemmeligheter som gjør at de også forventer at det har andre også. Og dermed så er de på en måte veldig interessert i å på en måte komme inn under overflaten. Og det er det jo da nettopp det som Freud har gjort, ikke sant? Han har vært veldig granskende inn i menneskesyken av å på en måte oppdage de dypere hemmelighetene som folk har. Så den skorpionascendanten, den kommer med fulle til rette, og at han da bruker tyrens på en måte veldige handlekraft her til å på en måte trenge dypt inn i menneskesyken. Og det er jo det han er på en måte blitt berømt for, å forandre verden definitivt. Så handler det om å prøve å skape en syntese av de tre faktorene her, av tyr, tvilling og skorpion, og prøve å danne seg et bilde av hva slags person er det vi har her med å gjøre. Sant? Så det er altså da en person som går veldig grundig til verks. Det er også en som kan formidle sine innsikter, enten skriftlig eller muntlig,
Og hvis du leser Freud, som jeg har gjort i sin tid, så har han en imponerende intellektuell klarhet. Så han hadde definitivt ord i sin makt, og nå har jeg ikke hørt han, hvordan han holdt foredrag, men skriftlig så var han en mester, definitivt. Så det handler om å kunne se disse tre tingene i kombinasjon, og det gir på en måte er liksom det som er på mange måter dominerende i horoskopet. Så vil en se på det som heter horoskopherskeren, det vil si det er altså den herskende planeten over ascendanten, og det er i dette tilfellet Mars. Og jeg bruker altså det som heter tradisjonelle herskere. Jeg er sterkt motstander av å bruke moderne herskere, og det vil si at det er Mars som hersker over skorpionen, det er Saturn som hersker over vannmannen, og det er Jupiter som hersker over fiskene. Jeg har forklart det i andre sammenhenger hvorfor jeg er tilhenger av tradisjonelle herskere, og det betyr at Mars blir en veldig viktig planet her. Og der vil du se på den, at den er da i vekten, og det er ikke noen spesielt gunstig situasjon å være i for vekten når jeg får Mars, fordi der er den i det som heter eksil, det vil si at den er i motsatte tegn av hvor den hører hjemme, så den er på bortebane, og den blir ofte svekket når den er i vekten, og da blir folk litt grann ofte konfliktsky. De klarer ikke bruke maskraften sin, fordi vekten handler om å være diplomatisk og hensynsfull. Okay. Og det er ikke Mars sin natur. Mars handler om å på en måte slå i bordet og si fra hvor David kjøpte det sure ølet. Så derfor så blir Mars hemmet når Mars er her i vekten. Og det kan godt være at det er derfor at pasienten hans måtte ligge på sofaen. Fordi Freud egentlig var litt for generte til å kunne se folk i øynene når de da skulle snakke om sterke tabuemner som sex var den gangen han gikk i gang. Så det kan godt være at det er en viss generthet fra Freuds side, og som jeg kanskje skal dykke dypere inn i og se om hva eventuelt det handler om. Kan det være et tema som vi skal snakke om i denne konsultasjonen? Ok, så det som jeg gjør videre her, det er at jeg prøver å vurdere styrkene og svakhetene i planetene. Fordi planetene, det er energien, og de er på en måte, det kommer veldig an på at de trives bedre i noen stjernetegn enn i andre. Så solen er i Tyren er en grei plassering, den har det greit. I Tyren, den lider ikke noe nød, den får den maten den trenger, og så videre. Så det er greit nok. Og Merkur i et jordtegn, det er også greit nok. Det betyr at han da tenker veldig systematisk og grundig som en tyr. Månen i tvillingene er også en forholdsvis grei plassering. Månen fungerer greit i et lufttegn, selv om det ikke er der månen på en måte trives best. Månen trives best enten i et vanntegn eller et jordtegn. Så det har jo noe med hans forhold til følelser å gjøre, ikke sant? Vel, hvor han da har en tendens til å intellektualisere følelsene sine. Så han er jo ikke den mest på en måte følsomme personen her, selv om Jupiter i fiskene veier på en måte veldig godt opp i det tilfellet. Ok, så månen er på en måte grei posisjon, og så ser vi på Saturn i tvillingene, den er for så vidt grei nok, fordi Saturn fungerer veldig bra i et lufttegn. Det gjør at du får veldig klar og disiplinert og strukturert tenkning. Saturn er for eksempel eksaltert i vekten, ikke sant? Så Saturn fungerer bra i et jordtegn og i et lufttegn. Så det skal han ha. Ja, videre. Mars er da som sagt, den er svekket, og Venus i væren, den er også svekker, altså fordi Venus hører hjemme i vekten, og den er også på bortebane, så han har to planeter som er svekker. Men det som du skal legge merke til her, det er det at han har det som heter en gjensidig mottakelse, mutual reception, som det heter på engelsk. Det vil si at Venus og Mars er i hverandres tegn, og det vil si at de kan bytte plass.
Og det fungerer på den måten at det på en måte redder begge to ut av sine svekkede posisjoner. Så i realiteten så blir de veldig velfungerende og veldig sterke. Og det er, og jeg vil tro at dette er på en måte noe av, kan skal du si, Freuds styrke, er nettopp denne her gjensidige mottakelsen. Fordi du må jo spørre, ja, hvorfor var han så interessert i sex, ikke sant vel? Så han må jo ha hatt en veldig sterk libido selv, ikke sant, for å på en måte være, eller det skulle han tro i hvert fall. Han skulle tro at han var opptatt av sex, han var interessert i sex, fordi det var, altså han tolkte jo alt i seksuelle symboler, ikke sant? Og han stod der med den sigaren, ikke sant? Og det er ingen tvil om hva Freud ville ment om, hva det skulle symbolisere, selv om noen ganger så er en sigar bare en sigar. Ok, så det er litt interessant at nettopp Venus og Mars er på en måte veldig sterke ved å være i en gjensidig mottakelse. Så, og ja, så vil en se på jeg vil se på det som heter jeg vil se på det som heter disposisjonsrekken. Hvem er det som på en måte er sjefen i horoskopet her? Og så når solen er i tyren, så blir den disponert av Venus, og Venus blir disponert av Mars, og Mars disponeres av Venus. Så det er på en måte denne disposisjon. Det er jo på en måte den Venus og Mars som egentlig styrer og kontrollerer dette horoskopet. Jupiter er sitt eget tegn, så den er det ingen som styrer. Så Jupiter er i en veldig sterk posisjon og er på en måte en av de sterke planetene i horoskopet. Ja. Så det er litt, og i og med at også tyren, altså Venus, altså Merkur blir disponert av Venus, og månen blir disponert av Merkur, som blir disponert av Venus, Saturn blir, ja, ikke sant? Så det er på en måte det som er disposisjonsrekken her, som er styrken i horoskopet. Nå har vi en liten oversikt over hvordan disse forskjellige planetene er på en måte, i hva befatning de befinner seg i. Så går det an å se da på husplasseringen, fordi husene er livsområdene, ikke sant? Og her er det da en dominans av, der så solen er, vil alltid være det viktigste livsområdet. Den er da i syvende hus, og det handler om parforhold, det handler om nære relasjoner til andre. Og det kan også nettopp være derfor at han hadde, altså han startet denne terapigreien sin med å ha klienter og på en måte komme tett på. Så det er huset av venner og fiender. Så har han da månen i åttende hus, og åttende hus er jo nettopp det som en forbinder med sex og med hemmeligheter og det som er på en måte under overflaten. Så han har jo da tydeligvis en veldig nysgjerrighet ved å ha månen i tvillingene, som er på en måte vekke pirren nysgjerrigheten hos de fleste. Og når den da havner i åttende hus, så kan det nettopp tyde på at han er på en måte en dyneløfter her og ønsker å se hva er det som foregår på soverommet hos folk, og hva er det som skjer i deres indre private liv og så videre. Så det handler også om døden, og altså Freud snakket jo også nettopp om at man hadde et dødsønske og det ene med det andre. Men uansett, så har han også da Saturn i åttende hus som ytterligere forsterker dette huset, som betyr at han på en måte går veldig disiplinert og strukturert til verks for å utforske psyken, som da er hans på en måte store interesse og lidenskap. Ok, Mars i 11. hus, det vil si at han har på en måte en evne til å formidle dette ut til et stort publikum, og det har han definitivt lykkes med, ja. Ok, og så har han da altså Venus i 6. hus, som står for arbeid og daglige rutiner, så han har på en måte veldig store kvalifikasjoner for å på en måte ha det gjennomslaget som han har hatt i historien. Så vil jeg se på det som heter dekanater, det vil si at for eksempel solen, den er i annet dekanat av tyren. Det vil si, første dekanat, så er det på en måte stjernetegnet selv som dominerer. Men annet dekanat, da får tegnet en undertone av det neste tegnet i samme element. Det vil si at det får en undertone av jomfruen. Og det vil si at det forsterker denne analyserende evnen, det forsterker det systematisk tenkning, det å på en måte se
fornuftige sammenhenger, og det forsterker på en måte den mentale interessen. At du kan si, den første dekanat, tyren vil være mer interessert i god mat og nyte livet, og på en måte være kanskje mer jordnær og få fram de kvalitetene i tyren, mens neste dekanat, de blir litt mer mentale, mer reflekterte, mer liksom interessert i å ha orden i sysakene. Ok, og så kommer da Merkur, som er hans mental planet, som kommer i tredje dekanat, og tredje dekanat får en undertone av steinbukken. Så da, det kommer jo på en måte enda mer med, som betyr da at tenkningen blir veldig grundig og veldig systematisk og strukturert, sånn som steinbukken vil ha det. Veldig ansvarlige, og at han på en måte ser, er i stand til å kunne sette ideene inn i en mer samfunnsmessig og kulturell sammenheng, som han da lykkes med å gjøre. Månen er da i annet dekanat i tvillingene, som da gir da en undertone av vekten, som er det neste, lufttegnet. Så vekten handler nettopp om å lytte til andre. Det handler om å være mer altså relasjonsorientert. Det handler om å ta hensyn til andre og prøve å forstå andre. Så det på en måte gir en underliggende kvalitet som på en måte også styrker hans på en måte interesse av å rent faktisk hjelpe folk, som sikkert har vært en motivasjon som både lege og som senere psykolog. Ja, og Mars er da i første dekanat, og det vil si det blir da vektens kvalitet som da blir ytterligere for styrker. Og Venus er i da tredje dekanat i væren, så det vil si at det gir en undertone av skytten, ikke sant? Og skytten har denne, hva skulle du si, oppdagelsestrangen, ønsker på en måte utvide horisonten og det ene med det andre. Og Jupiter er da helt i slutten av stjernetegnet, er i tredje dekanat, og det vil si at det gir da en undertone av, hva blir det? Det blir da undertone av skorpionen, ikke sant? Så da kommer den der en ytterligere forsterkning av skorpionen, tendensene. Så da, nå begynner jeg å få liksom litt spaten under hvordan de forskjellige planetene er rent sånn styrkemessig, og hvordan planetene fungerer, og hvordan energien hans uttrykker seg. Så vil en se på det som er på en måte noe av det absolutt aller viktigste i horoskopet, og det er jo da aspektene. Og det vil si, det er, altså er det gode aspekter, er det dårlige aspekter, hva er utfordringene hans her? Du kan si, her er det på en måte vanskelig å tolke aspektene, fordi det er så mange konjunksjoner, det er et stellium, ikke sant vel? Altså, derfor er det litt vanskelig å tolke en del av aspektene, fordi det er så mange, mange planeter som står sammen. Det viktigste aspektet er alltid det som er det tetteste aspektet på solen. Og i dette tilfellet så vil det være solens 135 graders aspekt, Sesky kvadratet, til Mars. Og det forsterker jo da ytterligere denne Mars-Venus-koblingen som han har, og som på mange måter gjør seksualitet til hovedtemaet hans. Så på en måte så kommer dette veldig sterkt uttrykk. Så det som er også karakteristisk her, det er jo da solens konjunksjon med Uranus. Og det er altså 4 graders orb, så det er et tett aspekt, og det betyr at han er veldig, ser på seg selv som en outsider, han er eksentrisk, han går sine egne veier, han er original, han er på en måte en rebell, en opprører, han liker å protestere, han liker å bli på en måte en veldig, veldig original tenker. Ytterligere når da Merkur kobler seg på Uranus her, så det er på en måte noe av det som gjør Freud, er veldig karakteristisk for Freud, og at han er denne individualisten, denne personen som på en måte går sine egne veier. Så her ville, hvis han kom til konsultasjonen her, så ville en snakke en del om hva dette betyr, fordi det vil ofte bety at det er en fraværende far, og at han på en måte har et savn av at faren burde vært nærere, men det fører veldig ofte til at du intellektualiserer følelsene. Og det er jo sikkert noe av det som han har gjort, og at Freud også har på en måte nettopp, hva skal du si, undertrykt dette fars savnet,
Også menn som man da kompenserer ved å skille seg fra de andre, for å skille seg fra flokken og bli på en måte en eksentrisk og en outsider. Så her er det på en måte, det vil være et viktig tema å snakke om, og spørre han liksom hvordan dette fungerer i livet hans, og at det kan være delvis frigjørende for han å se det, at han på en måte spiller den rollen, at han rent faktisk skyver folk vekk fra seg, fordi at han er på en måte redd for å se på sine egne følelser, og som også da blir en av grunnene til at han kanskje var nettopp genert overfor pasienten, at han likte å holde dem på denne avstanden, at det ikke var øyekontakt, men de skulle ligge på en benk og se i taket, og så skulle han bare sitte bak et skrivebord og røyke sigar og gjøre sine notater. For det var det som var den freudianske metoden. Ok, så det er et veldig viktig aspekt som en vil ta hensyn til. Jeg vil nok se da på et aspekt som er mellom månen og Neptun, der har han et kvadratur. Og det betyr ofte, så altså solen er ofte forholdet til far, og månen viser ofte forholdet til mor. Så der vil en se på, liksom se på det forholdet som man har til mor når med et kvadratur til Neptun. Altså Neptun står for dype følelser, det kan være sorg, og det kan være savn, og det kan være også depresjon. Så det kan tyde på at moren rent faktisk ikke hadde det så greit med seg selv i det ekteskapet som hun hadde, og i Freuds tidlige barndom. Og så her vil hun på en måte spørre, det hjelper at månen er i tvillingene. Hvis månen hadde vært i skorpionen, eller hvis månen hadde på en måte vært i på en måte mye mer svekker, så kunne du være ganske sikker på at moren var deprimert, og at moren hadde en sykdom, en svaghet, noe som gjorde at barnet var veldig sensitive overfor moren. Det vil si at når barnet kom hjem fra skolen, så ville alltid kjenne hvordan stemningen i huset nå, hvordan har mor nå, men det er også en tendens til å da ta ansvar for morens følelser. Og det vil også bety at det ofte så kan det være en skjult tristhet og mange ganger også en skjult depresjon til stede, og som personen ofte ikke kan være klar over, men som rent faktisk har sin årsak i at det er dette savnet av at mor skulle hatt det bedre, og at det er dette med at du påtar deg ansvar for andres følelser. Så det kan godt være at det er virksomt hos Freud, selv om det som er en modifiserende faktor, det er at månen er i tvillingene, som er på en måte en forholdsvis god posisjon. Månen er svekket, det som heter accidental, hva heter det for noe? Altså, du kan si indirekte, fordi månen er i åttende hus, så den er svekket i sin husplassering. Ja, så derfor så vil det være viktig i en konsultasjon med Freud å undersøke akkurat dette aspektet og høre hvordan dette fungerer i hans liv. Og spørre et sånt direkte spørsmål som om, ja, har du vært deprimert i livet ditt, eller er det en tristhet som på en måte kommer? Og så kan du si, ja, hva kan du gjøre med det? Du kan si, den konsultasjonen er ikke en terapi, men det handler jo da om å bevisstgjøre. Hvis han kan identifisere det mønstret, hvis han kan identifisere det mønstret i forhold til far, i forhold til mor, og så videre. Jeg vil også se på husene med hensyn til barndomshjemmet, i sant? Hvor det da vil være spissen på fjerde hus, altså det vil være den har han i vannmannen. Så det er på en måte Saturn som har på en måte lagt premissene for barndomshjemmet. Så det kan godt være at han kom fra på en måte et intellektuelt hjem, hvor det nettopp var ideer, og det var kultur, det var kunnskap, og nettopp fordi det var Saturn som styrte fjerde hus, det er ikke sant, så var det gjerne litt strengt det hele også. Det var disiplinerte forhold, han lærte gjerne å spille piano, og det var orden i hjemmet. Så det går også an å snakke litt om det, om kartet stemmer med terrenget i så tilfelle. Så derfor så er det, altså barndommen er viktig, fordi her etableres de mønstrene som er på en måte livets utfordringer. Altså barndommen er viktig, fordi der kommer de grunnleggende mønstrene til syne, og det at disse mønstrene står i horoskopet, det tyder jo på at dette er på en måte de karmiske mønstrene som vi har med oss i dette livet.
Ja, så det går jo også an å si, snakke om kjærlighetslivet til Freud, ikke sant? Og da har han, da vil en se en vil se på Venus, og en vil se på syvende hus, og da har han tyren på husspissen av syvende hus. Så det forteller noe om hvilke verdier han har i spesielt ekteskap og mer seriøse forhold. Og da handler det om at han er veldig stabil, han har på en måte langsiktige verdier, han er på en måte ikke noen flørt, og på en måte han tar ekteskap og parforhold veldig seriøst. Og det er òg et sted hvor han vil på en måte næres og på en måte ha en veldig stabilitet og finne ro. Det vil være noe av det som er verdiene hans. Og han vil, ja, ikke sant? Men videre så er jo da Venus er jo da ok, den er i væren, men den er altså i denne gjensidige mottakelsen. Så det vil si at han har på mange måter en positiv energi og er veldig dedikert og til stede i parforholdet. Ja. Hva annet er det å snakke om her? Altså, Jupiter er jo da men, ok, aspektene de er vi jo ikke helt ferdige med. Altså, nå snakket vi om det som der som skoen trykker, og det er jo i hovedsak det som er de to aspektene som er verdt å snakke om. Det er altså månen i kvadratur til Neptun, og det er solens konjunksjon med Uranus. Det er hovedaspektene her. Det overrasker meg litt at Pluto ikke spiller en større rolle rent sånn aspektmessig. Selv om det går an å se at det er en konjunksjon mellom Venus og Pluto. Og i så tilfelle, hvis det er virksomt, det er en litt stor orb, det er en 8-graders orb, så det vil være egentlig veldig interessant å snakke om det, fordi det med Pluto altså et aspekt mellom Venus og Pluto, det er ofte en veldig, veldig dyp avvisning. Og her kan det være nettopp en dyp frykt og en dyp angst for nettopp for seksualitet og nærhet, og at det er på en måte en viss traumatisering som kan ha funnet sted, og en viss fastfrysning av følelseslivet. Sånn at han kan ha opplevd avvisning og en veldig stor uforutsigbarhet blant de personene som skulle gi han kjærlighet, som blant annet så da i barndommen kunne i første omgang vært moren, men det kan da senere i livet være en veldig stor usikkerhet overfor kvinner, og en stor usikkerhet overfor partnere og det ene med det andre. Så det kan godt være at dette ytterligere bidrar til den sjenertheten var at han var redd for å se folk i øynene når han da skulle snakke om seksualitet osv. Så det vil være absolutt veldig viktig aspekt å snakke litt nærmere med Freud om hvordan dette her fungerte. Han har en der er, altså du kan jo se på altså noe av det som du selvfølgelig òg bør legge vekt på i en konsultasjon, er å ikke bare snakke om der som skoen trykker, men òg å vise på en måte talentene. Og talentene finner du i Jupiter, og den er vel særdeles godt plassert å være i fiskene. Og det vil si at han har en veldig intuisjon. Fiskene er altså da veldig følsomme, veldig kunstneriske, ikke sant? Så han har jo da er veldig kulturelle og på en måte har en veldig vid horisont og på en måte ønsker, har en oppdagelsestrang, men nettopp i følelsenes verden, ikke sant? Så det skal han ha, og Jupiter i femte hus, det handler da òg om å utforske og av å liksom nyte livet og feire livet. Sånn at det er definitivt et talent som denne veldig alvorlige mannen har med seg i livet. Så det ville være verdt å påpeke. Og den er da i Ja, hva er den for noe? Den er altså i et kvadratur til Saturn. Så det kan jo legge en viss demper på gleden, og kan nettopp bidra til denne seriøsiteten. At han bruker sitt talent veldig seriøst og strukturert og målrettet takket være dette kvadraturet mellom Saturn og Jupiter. Ja. Så vil en òg se på måneknutene. Det er jo altså da disse her hodetelefonene. Og der går det an å få mye juice ut av det, fordi det handler om hva du har gjort i tidligere liv, og hva du da skal gjøre i dette livet.
Og i første omgang så vil en da se på tegnplasseringen, så den kommer da fra vekten til væren. Og det vil si at han har en fortid av å ta hensyn til andre. Han kan gjerne ha på en måte tilsidesatt sine egne behov til fordel for andres behov. Og når han da skal inn i væren, så betyr det at i dette livet så har han på en måte solsystemet i ryggen og fullmaktene til å på en måte bli mye sterkere på egne premisser og på en måte nettopp skal i mye større grad finne sin individualitet og på en måte ikke i den grad offre seg selv for andre. Så du trenger nødvendigvis ikke bli en sånn superegoist av det, men det handler om at han skal på en måte finne sin egen kraft. Han skal ikke på en måte gjemme seg i på en måte skylde på de andre, som kan ha vært en tendens fra tidligere liv. Dette deler han da med alle de som er født i en periode på 2,5 år, så er det på en måte en hel generasjon som har dette læretemaet som Freud deler med sin egen astrologiske generasjon her. Sånn at det vil alle som er født i denne perioden vil få den samme på en måte tolkningen akkurat det. Men det som i en større grad individualiserer nodeaksen er jo da husplasseringen. Så når det da kommer fra 12. hus til 6. hus, så betyr det at han kan i tidligere liv hatt en veldig tilbaketrukken tilværelse. Han kan ha vært en grubler, han kan ha vært en munk, han kan ha holdt til en institusjon, han kan ha vært i fengsel, for det vi vet. Ok, ikke sant? Men altså, det er en veldig innadvendt tendens, og det betyr også at den sydlige noden er på en måte en form for akilleshæl. Det er på en måte han trekker seg tilbake når han møter motstand i livet. Så derfor så kan han ha denne nettopp innadvendte kvaliteten som da ytterligere liksom signalisere dette vi har snakket om med generthet og tilbakeholdenhet. Så derfor så er det på en måte en tendens til at han da trekker seg selv tilbake. Men altså det er ikke der han skal. Der han skal er å på en måte komme inn i hverdagen. Det er meningen at han skal på en måte tjene og hjelpe andre. Altså 6. hus, det handler om helse, det handler om nettopp legegjerning, ikke sant? Så derfor så har han på en måte realisert sin livsoppgave som handler om å på en måte tjene og hjelpe andre og være nyttige i samfunnet. Og så det har han da gjort til fulle. Så det vil være i dette tilfellet av en person som trenger å overkomme tendensen til tilbaketrekning og på en måte få på en måte beina på jorden og på en måte møte livets utfordringer og på en måte takle den grå hverdagen og bidra til samfunnet som 6. hus i stor grad handler om. Så jeg vil se på også, altså 10. hus, som er da yrkes og karriere, den er han i løven, ikke sant? Og det forsterker da denne impulsen av dette med å være selvstendige og stå på egne bein, som også forsterkes av solens i konjunksjon med Uranus. Men altså i løven, det betyr at han skal være en leder, han skal på en måte uttrykke sin individualitet og nettopp liksom stå på livets scene, som han i stor grad også gjorde. Ikke sant? Han satt ikke bare og hadde klienter, men han også underviste på universitetet og så videre, og han ble på en måte en lederskikkelse innenfor hele det psykoanalytiske miljøet som han etter hvert starter. Så han inntok en veldig viktig lederrolle og posisjon, og det er noe av det som 10. hus i dette tilfellet handler om. Så her begynner vi å nærme oss å veis ende i tolkningen av dette horoskopet. Og altså her er det på en måte veldig mye som har på en måte fungert bra for Freud her, og gjort at han har blitt denne verdensberømte personen, og på en måte fått dette gjennomslaget som han hadde. Så her er det jo da en blanding av at han selv også har hatt sine egne problemer, og det er jo derfor folk begynner med selvutvikling. Det er jo fordi de selv har problemer. Så han har antageligvis selv nettopp hatt denne avvisningen med at Venus er ute i hardt vær, og denne individualiseringen fra
fra solen og Uranus, og samtidig også dette aspektet mellom månen og Neptun. Så alle de ytre planetene er veldig aktive i dette horoskopet, og det er det som er oftest der de dypeste konfliktene sitter, det er relasjonen mellom de personlige planetene og de transpersonlige planetene. Så alle de tre er på en måte virksomme her. Så dette er på mange måter et veldig velfungerende horoskop. Altså, han har fått brukt ressursene sine veldig bra her, og horoskopet er nok så talende for Freud her. Så da ville jeg da spurt Freud om det var noe han lurte på, sant vel? Og han ville sikkert hatt hageslepp av at en astrolog kunne fortelle han så mye om seg selv uten engang å ha spurt et eneste spørsmål omtrent, ikke sant? Og det er noe av astrologiens styrke. Altså, jeg har jo opplevd at folk har sagt til meg at det som jeg sa i de første liksom 3-4 minuttene, det brukte en psykolog flere måneder for å finne ut, ikke sant? Og det er det som er styrken i horoskopet, at dette rent faktisk er et livskart som forteller veldig mye om psyken. Altså det forteller om verdien i livet, det forteller om mål, det forteller om hvem du er, hvem personligheten er, det er det med det, så det er en form for psykologi. Det som jeg videre ville snakket om med Freud hvis han hadde kommet til en konsultasjon, det ville jo også da handle om, fordi det som jeg nå har gjort har vært å på en måte gi et psykologisk portrett, men det er sånn at planetene de beveger seg videre, sånn at jeg vil se på hva er det som skjer i Freud sitt liv akkurat nå. Hva har han vært gjennom i de siste årene? Har det vært noen, altså det som heter transittene, ikke sant vel? Har det vært noen viktige transitter som på en måte aktualiserer bestemte hendelser? Ikke sant? Det vil være, og jeg vil se på progresjonen. Nå vil han da være liksom 150 år gammel hvis han kom nå, ikke sant vel? Så det vil være mye interessant å snakke om hvordan han takler alderdommen. Men det er også da det neste stadiet av en konsultasjon, at det nok da, altså etter at han har på en måte gjort en tolkning av, for kartlagt de grunnleggende utfordringene i livet og de grunnleggende talentene, og så handler det også om å se, ja, hva er det som skjer i livet nå, fordi vi er på en måte, vi utvikler oss, for eksempel gjennom progresjonen, så kan du si at vi går gjennom tre faser i livet, sånn at i første fasen så vil det være tyren, så vil det, i neste fase så vil det være en undertone av tvillingene, fordi solen blir i progresjon, går inn i tvillingene, så det vil si hans voksne liv handler om kommunikasjon og formidling, ok, og så kommer det da inn i den siste fasen som da handler om å komme inn i krepsen, som da handler om at han da kanskje skal komme mer i kontakt med følelsene sine, og at han har begynt å se dypere etter hvert som han på en måte ble eldre, og når solen gikk i progresjon inn i krepsen. Så det er sånne syklus som vi vil se på. Vi ser på Saturn-syklusen, som også er veldig viktig. Hvor er Saturn? Hvilke områder av livet vil på en måte gi utfordringer i ulike perioder av livet? Så det er på en måte også en viktig del av en konsultasjon, det er også å se på hva er det som skjer her og nå, hva slags sykluser er det du har foran deg, hva slags utfordringer er det du har foran deg. Så greit nok, så for de som henger med nå, så hvis du har lyst til å ha tolket ditt eget horoskop, og hvis at jeg skal lage en video av det, så send meg horoskopet ditt, så skal jeg ta det som en utfordring. Men da må du finne deg i at det er på en måte avsløret eller å si personlige ting, men det kan selvfølgelig da være anonymt, så ingen vet hvem det er. Så det er altså et tilbud, sånn at jeg på en måte kan demonstrere hvordan du tolker et horoskop, og ikke bare av på en måte en berømt person, men hvordan det er et horoskop til oss vanlige, dødelige, alminnelige mennesker. Ok, så dette sier jo seg selv at for å kunne hengt med så langt, så må du på en måte ha en viss peiling på astrologi, og nå på en måte presenterer jeg litt av det som er på en måte min metode. Jeg har skrevet en astrologibok som går og forklarer denne metoden, eller måten jeg tolker horoskop på, i mye større detalj, og den boken den er altså utsolgt, men den er gratis. Du kan laste ned gratis på min blogside, på min hjemmeside, christianporske.no. Så der kan du lese mer om hvordan du tolker et horoskop, fordi det er selve rosinen i pølsen, det er det som er essensen av å tolke et horoskop. Så nå er det noe mer? Nei, vi har fått med det meste her. Så da er det bare å
si takk og farvel til Freud, og se og være fornøyde med at vi antageligvis fikk spaden under noen av de viktigste temaene, og at Freud ble fornøyde. Så ha en fortsatt fin dag.